Hei og velkommen til Learn. 1500 læringshistorier fra de beste fremtidstenkerne og skaperne. På learn.tech kan du lytte, se eller lese alt innhold gratis, men registrer deg for å få tilgang til personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer. Hei og velkommen til Learn VLT, Women Learn Tech, sin nye podcastserie med fokus på kvinnehelse. Dagens gjest Kristina Sandvik, administrerende direktør i Vertikal Helse og leder for alle personforsikringer i IF i Norge. Velkommen Kristina også til deg. Takk skal du ha. Denne serien dreier seg om kvinner som gjør spennende ting i ledelse eller i utvikling av det som har med nye teknologier eller nye strategier drevet av nye teknologier i Norge. Mm. Og der helse et veldig spennende område, fordi, for så vidt også forsikring, men særlig helsa vår endres veldig på grunn av de nye verktøyene og på grunn av den nye kunnskapen som kommer opp. Og så det spesielt interessant for oss i forbindelse med denne serien å se hva det betyr for kvinnenes helse. Og du jobber med dette her fra forsikringsperspektiv, og da antar jeg dere har noen spennende tall på både trender og kanskje utfordringer. Ja. Ja, så det skal vi snakke om, men før vi starter samtalen ja. Vår, så håper jeg du kan fortelle oss kort, hvem Kristina Sandvik, og hvordan jobber hun med dette her i Vertikal Helse? Ja, jeg jo en kvinne, 47 år, bioingeniør i bunn, som vi sier, så jeg har en helsefaglig bakgrunn, og så har jeg jobbet mye med organisasjon og ledelse i mange, mange år, og endte opp i helseforsikring. Og det synes jeg veldig spennende, fordi at vi ligger litt i skjæringspunktet mellom på en måte hva som tilbys og skjer i det offentlige, og litt hva som innoveres og skjer i det private, hvor vi ser at det er kanskje litt enklere å få til tech for å dekke behov, og mange startup og innovative miljøer som jobber med helseteknologi, også for kvinner for tiden. I Vertikal Helse så har vi nesten 200 000 nordmenn forsikret, som vi hjelper hvert år. Mange kvinner i norsk arbeidsliv. Og vi ser jo at det er udekket behov hva gjelder kvinnehelse, som vi heldigvis kan hjelpe til med. Og det handler litt om at det kan være litt sammensatt, sånn at det er litt sånn vanskelig å finne akkurat hvilken nisje du skal gå i, og at du trenger å liksom sette pasienten og ta litt sånn 360-view for å finne hva er det faktisk som skal til for at du får hjelp med dine plager. Så det prøver vi å gjøre, og der har vi etablert partnerskap med de som er gode på dette området i Norge da, i kvinnehelse. Mm. Veldig spennende. Før vi går videre til kvinnehelse, så må jeg bare spørre deg litt mer personlig rundt deg. Ja. Hvis jeg ser deg på en fest neste gang, hva kan jeg prate om da? Har du noen eksentriske hobbyer? Ja, det må jo være karaoke-sang da. Oi. Så vi tar vel nachspielet der. Ja. Nei, ikke noe veldig eksentrisk. Jeg er nok litt klassisk. Prøve å trene. Passe på denne kroppen. Forebygge. Og så er jeg veldig sosial. Så jeg er veldig glad i å være sammen med folk. Så du vil jo finne meg midt blant folka og prate og le. Og så kan det hende at vi avslutter kvelden med karaoke. Ja. Veldig bra. Jeg skal da kanskje si at mitt bidrag til min egen helse at jeg har akkurat signet opp til treningsstudio, og jeg en sånn kanskje litt typisk kvinne, i hvert fall vet ikke om norske kvinner kanskje bedre enn andre kvinner der, men jeg har vært en aktiv svømmer og så en aktiv roer, og så kom ungene, og så kom work around the clock, yeah. Med fire barn og alt for mange jobber. Og det er egentlig først nå, i en alder av 52, at jeg har skjønt at nå må det skje noe, eller så skjer det noe annet. Og da tror jeg dette her med å ta ansvar for egen helse, jeg vet ikke, det sitter så langt inne av og til, for du skal passe på disse ungene først.
Ja, men du kan ikke passe på dem hvis du ikke passer på deg selv. Men det jo, hva skal jeg si, vi jobber mye med forebygging og tenker jo at vi nødt til å snu en del av helsebudsjettene våre fremover til å jobbe mer forebyggende enn behandlende. Det gjelder egentlig hele aspektet av helse i Norge. Men det jo litt sånn at samme hvor mye dokumentert forskning du har på at forebygging lurt og smart, så det veldig vanskelig å gjennomføre. Og det jo litt av hvor mye skal vi la det være opp til den enkelte, og hvor mye bør vi legge til rette for det i arbeidslivet, for eksempel, for å sørge for at folk holder seg friske. Så det jobber vi en del med også, prøve å tenke hva skal til da. Når det man lykkes for å drive forebyggende helse innenfor arbeidsliv, for eksempel. Forebygging tror jeg vi kommer tilbake til, for der det også etter hvert både apper og det ene og det andre, men det jeg har lyst til å starte med egentlig Kristina Ringnes sin ring. Hun gikk med denne her ringen som måler både søvnkvalitet og en del andre markører, og hadde en kronikk om hvor lite tilpasset dette var egentlig kvinnehelse, og ser dere noe mer der, at det så mye av både forskningen og litt sånn gadgeteriet og andre ting som laget av menn for menn? Ja, og dessverre så jo det litt vedvarende. Nå har akkurat Folkehelseinstituttet gitt opp en litt sånn kart over hva som finnes av forskning på kvinnehelse eller kvinnesykdommer, og også generelt på sykdommer, om det et kjønnsperspektiv i hvordan vi forsker. Og dette hadde vi jo en NOU som skulle se på kvinnehelse i 1998 på en måte, og da så man at her det for dårlig. Og så prøvde man å gjøre incitamenter, blant annet at hver gang man søkte om forskningsmidler, så skulle man liksom, det et poeng å se på kjønnsperspektiv i denne forskningen for helse og for disse sykdommene. Og til tross for at man har gjort det og prøvd å lage de ordningene, så oppsummerer man 20 år eller over 20 år senere at det har egentlig ikke skjedd noen ting. Så vi fortsatt ikke noe flink å ta med kjønnsperspektivet inn i forskningen og å ha med den dimensjonen når vi skal utvikle medisin. Så det jo litt trist. Så har det vel vært litt mer forskning og utvikling på, hva skal jeg si, rene kvinnesykdommer. Der har vi fått litt mer forskning. Vi jo veldig flinke til å måle, som du sier, og ringer, og på idrettssida, ikke sant, hvor man har begynt å se på og legge til rette for toppidrettsutøver i forhold til syklus og så videre. Og det jo litt sånn, ja, selvfølgelig har det noe å si, hvilken dag du tar din verste styrkeøkta. Det var kanskje ikke sånn rocket scientist, men i hvert fall det har skjedd noe der da, hvor vi i hvert fall anerkjenner at her det noe som påvirker oss da, og som gjør at vi kan performe bedre hvis vi tar litt hensyn til det. Men dessverre så synes jeg det går litt sånn tregt da, og selv om jeg har prøvd å ha litt søkelys på det ganske lenge, så ser det ikke ut som det liksom synker inn i de miljøene som virkelig på en måte sitter med nøkkelen til å løse utfordringen her da. Men jeg har lyst til å spørre deg litt om trender, hvor går dette her? Og veldig overordnet så har jeg en opplevelse av at vi lever lenger og lenger. Det bøker som Lifespan som argumenterer for at 80% av de som er født i 2000 eller senere kommer til å leve til de 100. Og det vel fortsatt sånn at kvinner har en høyere livsforventningsalder enn menn. Så man kunne si at ja, men hva problemet da? Men så det kanskje utvikling i noen andre typer sykdommer, kanskje det har noe med kroniske alderdomssykdommer å gjøre også, eller sånne lavnivå vedværende ME-aktige sykdommer, eller på en måte hvor ser man de største og viktigste endringene? Ja, det et veldig godt spørsmål. Selvfølgelig så ser man mye, hva skal jeg si, alderdomssykdom fordi vi blir eldre, som du sier. Men hvis vi tenker på mer sånn yrkesaktiv populasjon, så opplever jeg at det har vært ganske sånn stabilt. Og det jo fortsatt sånn at det kvinner i offentlig sektor som mest sykemeldt på en måte. Vi har fortsatt en uføregrad som alt for høy, ikke sant? Folk faller utenfor arbeidslivet. Og litt sånn, hvis jeg tar litt sånn fugleperspektiv på arbeidslivet, så tenker jeg at der har vi kanskje ikke
ikke fanget opp, hva skal jeg si, de utfordringene som noen kvinner har da, tilstrekkelig til at vi klarer å ivareta det og tilrettelegge det. Det var en stor artikkel for noen uker siden i Dagens Næringsliv som handlet om overgangsalder. Mye forskning fra Storbritannia, og hvor man også liksom har gått litt aktivt inn og sagt at her skal vi prøve å legge til rette for. Og da fikk jeg en sånn aha-opplevelse, for jeg har jo reagert på tidligere skuddsiden når jeg var yngre og liksom startet min karriere og ble ledig selv, at jeg opplevde at kvinner som bare var litt over 50 år på en måte trapper ned og sier nei, nå skal jeg ikke ha sånn voldsom karriere og så mye ansvar noe mer. Og så tenker jeg, det er jo alt for tidlig. Men har vi gått glipp av noen av de kvinnelige lederne fordi at de da plutselig sitter i en biologisk situasjon som føles så krevende da, at de må på en måte må ta en del av arbeidslivet liksom bort ifra livet sitt. Fordi en tredjedel av kvinner har såpass utfordrende overgangsalder at det vil påvirke livskvaliteten deres, ikke sant? Og det, da har vi jo bomma, for da har vi jo gått glipp av noen ressurser, da, tenker jeg, som virkelig vi trenger, og noen perspektiver som vi trenger inn i arbeidslivet. Så trend i det er vel at vi er blitt mer oppmerksom på det, og at vi ser mer av det. Og så skal vi selvfølgelig passe på at vi ikke sykeliggjør. For det er mye som er normalt, og mye skal vi tåle, skutt å si. Og vi er jo fortsatt oppdratt i Norge etter opp igjen hvis vi faller og slår oss. Og det er litt sånn positivt i det også. Men vi må fange opp de som faktisk har de utfordringene, da, som gjør at vi må hjelpe de og få de til en behandling ja, litt raskere. Og legge til rette, for eksempel. Mm. Ja. Og dette her med at vi lever lenger, det synes jeg også er litt spennende, også fra et forsikringsperspektiv da. For altså, vi lever lenger, men det betyr veldig enkelt at vi koster mye mer for helsevesenet, og kanskje også at det blir behov for noen tøffere prioriteringer fremover, særlig i offentlig sektor kanskje, for det er et eller annet med at altså, hvis det blir dobbelt så mange pensjonister mot alle som jobber, og ikke blir så mye mer sykepleiere og helsefagarbeidere og så videre, så har man to valg. Enten så må man doble helsebudsjettene, og de pengene må man skaffe fra et eller annet sted, og på bekostning av noe. Og hvis vi antar at det ikke er så enkelt, så må man prioritere mye tøffere, eller forebygge mer. Eller, hvor godt tar vi innover oss dette med at det at vi lever lenger har noen veldig store konsekvenser for forvaltningen av vår felles helse? Nei, så litt tilbake til det med forebygging, så tror jeg at vi ikke har liksom tatt det innover oss. Da, ikke sant? Vi må investere mer i å holde folk friske til lenger gjennom livet enn hva vi har gjort før. Og jeg tenker, men det ligger noe også i å, hva skal jeg si, gjøre en tidlig intervensjon, da, der det er ting som kanskje i dag faller utenfor de litt strenge kriteriene for å hjelpe folk i det offentlige, men som faktisk påvirker livskvaliteten til så mye at de ikke ser for seg en lang yrkeskarriere, for eksempel. Det er faktisk påfallende mange kvinner som har senskadet problemer etter å ha fått barn. Vi har ingen på en måte automatisk oppfanging av det i det offentlige, og kriteriene for å få hjelp er ganske stramme. Men det er jo kanskje ikke så rart at hvis du i løpet av 10, 15, 20 år går og har utfordringer med inkontinens eller mer, og så kommer du av i overgangsalderen hvor disse plagene egentlig forsterkes, så ser du ikke for deg at du skal jobbe til du er 75, for å si det sånn, ikke sant? Og dette er ting som vi tidligere kunne hjelpe flere med, som gjør at vi holder folk friskere lenger. Da. Så der er vi nødt til å ha litt fokus på forebygging, ja, men også det å ikke la folk få gå med plager over for lang tid, for det er da du mister gnisten, skal jeg si, til å ja, være yrkesaktiv så lenge som du kanskje har potensialet til. Da. Mm. Mm. Men kanskje to sider av saken, det ene at vi må innse at vi skal jobbe mye lenger. Ja, da, det må vi jo. Og det andre er at vi har også et eget ansvar for helsa vår, ja. Og det er en viktig investering i vår lange alderdom, forhåpentligvis. Da. Ja. Men Kristine, kvinnehelse, altså jeg i utgangspunktet tenkte noe som har med graviditet, menstruasjon,
den tiden etter fødsel å gjøre, men så det brystkreft, det type kreft som påvirker spesielt kvinner. Mm. Men så det også sånne ting som spesielle kvinneplager. Altså, jeg vet ikke om det noe mer på den mentale siden. Kvinnene mer sannsynlig til å bli utslitte enn menn? Nei, det tror jeg ikke. Altså, det der med mental helse, så det jo litt sånn tosidig. Kvinner også flinkere til å søke hjelp når det gjelder kanskje mentale utfordringer. Og så tror jeg jo at vi, hva skal jeg si, gjennom det å vite mer om for eksempel hormonell balanse da, og hvordan det påvirker syke, ville også på en måte kunne rydda litt i hva sykdom og hva det ikke, ikke sant? For det noe som normalt her også, og svingninger på en måte normalt, og vi må lære oss å være litt robuste i det også. Og så tenker jeg, altså du har de rene, hva skal jeg si, kvinnesykdommene, litt av det du ramser opp nå, som rammer kvinner, men så har vi også det perspektivet at vi har mange sykdommer som rammer begge kjønn, men som kanskje opptrer annerledes og har litt annen, hva skal jeg si, framtoning og bør behandles litt annerledes da, utifra ditt kjønn. På hjertesykdom, på infarkt og sånn, så vet man at det framstår veldig annerledes. Som en mann får hjerteinfarkt og en kvinne, så vil symptomene være forskjellige. På slag, hvis du har drypp og sånn, ikke sant? Og det sånn som da kan bli underdiagnosert og går da, fordi at veldig mye av forskningen som jeg sier på en måte basert på store populasjoner med menn. Så det liksom som å få de nyansene også inn i, hva skal jeg si, vanlige sykdommer som rammer alle, for å liksom se, det et kjønnsperspektiv eller ikke? Jeg tror det veldig mange områder vi ikke vet det enda, fordi at det ikke har vært aktivt forsket på det. Og det tenker jeg jo gjennom det at vi har masse apper og duppedingser og klokker og samler en del data, så kunne vi ha fått mye mer raskt, mye mer kunnskap om det her, om det faktisk har noe å si. Har kjønn noe å si, har det med hjerterytme og alt mulig rart, sånn, hvordan vil det påvirke i forhold til en sykdomssituasjon. Så jeg håper jo bare at vi liksom klarer å få mer ut endelig av de dataene som vi faktisk samlet. Ja, ikke sant? For vi har fryktelig mye data etter hvert. Ja. Vi er jo flinke til å legge igjen dataspor etter oss. Mm. Men så er det liksom de riktige folka som ikke nødvendigvis har lov til å bruke dem, og det der vi er nødt til å finne ut av. Vi datafolk må lage de plattformene. Yes. Men du, jeg leste også en sånn kommentar om at et av perspektivene er equalizing cancer care. Er det forskjell på kreft, tilgang på behandlinger hos kvinner og menn, eller... Ja, litt det. Jeg tenker jo, altså, vi hjelper jo stort sett til rask diagnosering for kreft. Vi har vel en liten opplevelse av at det går litt raskere på prostatakreft enn brystkreft i det offentlige, men samtidig må vi si at det offentlige funker veldig bra på det her i Norge, og du har disse pakkeforløpene som er for alle, for å si det sånn, for alle krefttyper, som er veldig gode. Og så har jo vi valgt å gå inn og finansiere en del medisin da, som er persontilpasset immunterapi til kreftpasienter, hvor man jo ikke på en måte har kommet dit at man har finansiert offentlig i Norge. Medisinen er forsket på, den er godkjent av europeiske helsemyndigheter og amerikanske og norske, men de er liksom ikke finansiert av dette beslutningsforum. Og det handler jo litt om på en måte hvordan vi tradisjonelt har sett på forskning, fordi da har det vært sånn store massestudier, og du skal blindstudie og så sammenligne masse store data, men det er jo vanskelig hvis det skal testes på meg, og det er individuelt. Da kan vi har ikke 3000 kristiner å teste på, ikke sant? Så vi må liksom tenke litt annerledes rundt hvordan det her er. Og der ønsker vi forsikring å være litt sånn hjelp til å skaffe den dataen, ikke sant? Og la pasientene bli gentyper og se hva er det du skal ha som vi tror passer din cancertype. Og det er jo fantastiske medisiner som er utviklet og er under utvikling, hvor man på en måte utnytter kroppens eget immunforsvar og piggybacker på det, og liksom målrette medisin rett inn i kreftcellene. Så det er noen sånne muligheter her da, som jeg tror er enorme, men det blir et sånt kostnytte hele tiden, når liksom pasientgruppen er liten, det er i utgangspunktet halve befolkningen, og så er det noen som har et brystkreftgen under der, som er ekstra aggressivt, og da
blir det litt sånn, det her ikke stort nok til at vi kan finansiere det fra felleskassa i Norge da. Men hvis vi klarer å liksom bidra til økt kunnskap og liksom at vi får i gang noe ut av det kunnskapen rundt hva som fungerer her da, så tenker vi at det har en veldig verdi for oss i Norge, og selvfølgelig for den kunden og den pasienten da, som får tilgang på denne medisinen. Mm. Men du, Kristine, det virker som om vi kommer til å leve lenger, og at mye kommer til å være fiksbart, men kanskje ikke på det mentale. Også sånn type demens og Alzheimer og Parkinson. Og, er det noe, ser du noe lyspunkter der fremover? Eller hva tenker du? Ja, jeg håper det, skulle jeg si. Det mest beviselige vi vet i forhold til Alzheimer er jo for at man må bruke kroppen sin. Man må trene. Faktisk fysisk aktivitet er jo det som påvirker hvordan hjernen vår eldes mest, på en måte. Og da er det jo litt igjen, hvordan skal vi legge til rette for at vi gjør de riktige tingene og ikke ramler ut av treningsstudio fordi om vi får barn og sitter i tidsklemma. Hvordan sørger vi for at vi er aktive og den beste utgaven av oss selv mens vi er yngre da, for å liksom forebygge for alderdom og den type ting. Så det tror jeg kommer mer av. Og så har jeg veldig troa på medisin også. Altså det er veldig mye spennende forskning på legemiddelsiden også, som kanskje vil hjelpe oss med det her. Men igjen, vi må være tidligere ute og forebygge mer. Mm. Hvordan kan teknologien hjelpe best? Hva tenker du? Vi snakket om data. Kanskje vi kan være litt mer aktive på å samle inn våre egne data? Det tror jeg. Og ja, vi vil jo ikke at hvem som helst skal få dataen vår og dele det sånn, men vi eier det jo selv. Og jeg tror jo gjennom det å ha et bevisst forhold til sine data og til sin sykdom og kunne monitorere det, hvis man har utfordringer, da, så holder man seg friskere. Veldig mye ut av forsøkene og resultatene på avstandsoppfølging for eksempel, da, som man gjør på en del kronikergrupper nå, er jo veldig positive. Fordi at bare det at de har fått tilgang på egne helsedata, de lærer seg på en måte hvilke parametre er det vi skal se på, så klarer pasientene selv å ta stilling til hvor friske og dårlige det er, ikke sant? For de kjenner det på kroppen, og så har de noen måleparametre, så kan de si, ja, nå kan jeg vurdere sånn eller slik. Så jeg tror jo det at vi monitorerer mer, samler mer data, og også mer kunnskap i forhold til egen sykdom, vil virkelig hjelpe oss alle da, til å ivareta helsa vår bedre fremover. Mm. Men så tror jeg det er så enkelt. Altså, rasjonelt sett så vet jeg at jeg bør ut og løpe i stedet for å ligge på sofaen, og så er den dørstokkmila veldig, veldig lang noen ganger. Og der trenger vi også dette kollektivet som hjelper oss. Da, ikke sant? Hvordan gjør vi det? Hvordan legger vi til rette for det for ulike livsfaser og i arbeidslivet, for eksempel? Da. Mm. Men jeg tror kanskje spesielt det du snakker om her med å tenke litt livsfaser. Og ok, så er det noen faser hvor det er helt umulig. I mitt tilfelle, jeg har 4 unger, og det liksom, jeg føler at jeg stjeler tiden fra dem. Og det er egentlig egoistisk å gå og trene når jeg burde bruke den tiden jeg ikke jobber med ungene. Men så kanskje kulturelt også, hva vet jeg, men jeg vet at langsiktig så er det ikke bra, ikke sant? Så det å forstå at det er faser, og så må du tenke neste fase, og så må du aktivt da, tilpasse deg et liv som kommer til å være for mange av oss, om ikke alle, lenger enn det samfunnet planlegger med eller har tradisjoner for. Mm. Ja, jeg tenker jo det. Og så kan du jo ta med barna ut og trene, da. For de må jo også lære det her, ikke sant? Og vi skal være rollemodeller. Så jeg tenker at nei, man kan ha dårlig samvittighet for at jeg bruker tid på meg selv. Men det er også noe du lærer de som kommer etter deg, at det er viktig å ha det fokuset på helse, ikke sant? Ja. Mine svømmer alle 4, og de svømmer dager hver uke. Det er veldig bra. Jeg får bare komme meg i bassenget, tror jeg. Kanskje det. Få bli med oss og trene med de. Ja. Jeg spør deg også rundt mental helse hos unge. Også, vi har hørt mye om disse 14 år gamle gutter som sliter og dropper ut av skole og sånt. Hør så litt om jenter. Men det er greier der også. Og så er det ikke minst greier når man får barn.
Det det, og hva skal jeg si, det vi ser på psykologsaker også, som jeg sier da, så jo kvinner flinkere til å be om hjelp, kanskje. Så vi har jo flere kvinner enn menn på en måte som ber om psykologhjelp, også av de yngre. Og så vet vi jo fra en del undersøkelser at vi har den tilbøyeligheten og tendensen at det liksom litt lavere terskel. Men det jo et veldig problem, og vi ser jo dessverre nå det jo så lite lavterskel behandlingstilbud i det offentlige at veldig mange pasienter ikke henvises. Fastlegene sier at jeg har ingenting å tilby deg, så det ikke noe poeng å henvise deg, eller så henviser de, og så sier det offentlige, nei, du ikke syk nok. Så vi sitter med en ganske stor gruppe, hva skal jeg si, forholdsvis friske oppegående som bare trenger litt hjelp, som ikke har et tilbud offentlig i dag. Og det som skjer jo at 90% blir jo fullt sykemeldt av fastlegene hvis de kommer og ber om hjelp for lettere mentale plager. Og det vet vi jo at ikke er bra, fordi at det som virkelig har god effekt er jo det å gå på jobb, kanskje redusert, og være i behandling samtidig. Så arbeidsnær på en måte behandling gjør jo at flere ikke faller utenfor. Og unge unge uføregruppen, så er jo mental helse det som øker mest. Og der har vi jo en kjempeutfordring hvis vi liksom sitter igjen med en gruppe som da går ut av arbeidslivet så tidlig og aldri kommer inn igjen fordi at vi ikke har noe å tilby det da. Så der tror jeg mange på en måte vrir seg nå og river seg litt i håret. Hvordan skal vi møte det her, og hva slags tilbud kan vi ha på et sånt nivå som gjør at vi kan møte folk før de blir så alvorlig syke, da, ikke sant? At det ikke er reversibelt. Og litt det vi hører fra kommunene, og der det finnes på en måte lavterskeltilbud i kommunal regi for ungdom og sånn, er jo at de har heller ikke noe kapasitet til å snakke med forholdsvis friske. De sitter med ganske heavy saker som egentlig skulle ha vært over i psykiatrien. Så det blir en sånn dominoeffekt da, over til de som skulle ha fanget opp de som er i ferd med å få et problem, men som kunne ha vært snudd ganske raskt. Ja. Kan jeg spørre deg et sånn spørsmål mot slutten? Tror du at altså det jeg redd for da, en polarisering i samfunnet, hvor det man ser i USA, ikke sant, at noen får mye mer hjelp fordi de kan betale for det, og resten gjør ikke det. Vi så katastrofale følger av det blant annet under korona. Ulik tilgang til helsetjenester. Ja, hva skal jeg si? Altså frykten min, vi ligger jo litt imellom der. Vi er jo på en måte en finansieringsmuskel i tillegg til offentlig finansiering av helse. Forsikring er jo en kollektiv finansiering, så altså det koster jo ikke så mye for enkeltindividet å forsikre seg, ikke sant? Men hvis det verste skjer, så har du jo en stor verdi av det. Og vi ønsker jo på en måte å være et sånt supplement som kan hjelpe til å finansiere helse da, utover det som det offentlige får til, i og med at det offentlige må prioritere hardere fremover. Og jeg tror jo nettopp i det, hva skal jeg si, lavterskel forebyggingsområdet kan vi gjøre det, fremfor at det skal være den enkeltes økonomi som avgjør. Så kunne vi vært en mer kollektiv ordning for å fikse det. Og så får vi jo noe sånne rare, ikke sant? Altså, det er litt sånn med mange av disse plagene som vi hjelper kvinner med senskader og i underlivet etter fødsel og migrene, alt mulig rart. Altså, Botox er jo vidundermiddelet her, ikke sant? Mm. Det er et kjempebra legemiddel som kan brukes mot mye. Men det siste du får lov til å prøve etter mange år gjennom et eller annet behandlingsløp i det offentlige, fordi det er så dyrt. Og så vet du at det handles fryktelig mye botox privat i Norge som settes for helt andre problemer enn det vi kaller kvinnehelse, da, ikke sant? Ref-debatten som har vært. Og da blir jeg litt sånn, ja, er det så dyrt da, fordi at du potensielt kan selge privat for kosmetikk, i stedet for at vi bruker det der det faktisk har en verdi for å hjelpe folk med muskelknuter, for å hjelpe folk med migrene og så videre, ikke sant? Så vi må jo også dreie det over til å si, hvor skal vi ha finansieringen, hvor er det liksom innsatsen skal ligge da? Og så tror jeg det er litt sånn naivt hvis vi tror at
de med god kjøpekraft i Norge ikke kommer til å skaffe seg tilbud uansett. Og da tenker jeg at hvis vi skal lykkes med å sikre flest mulig, så må vi da ha et sånt offentlig-privat samarbeid, da, for eksempel med kollektiv finansiering gjennom forsikring, som gjør at vi favner flere. For dess mer vi prøver å offentlig regulere oss bort ifra det og begrense det, dess mer vil det jo poppe ut for bare de som har kjøpekraft individuelt da, og som tjener godt. Ja. Så vil jeg prøve å være en motvekt der. Mm. Nettopp det å prøve å lage systemer som gjør at vi hva skal jeg si, forebygger det tidlig nok, og sørger for at forebygging også av helseplager kan være en veldig viktig mekanisme her. Har vi snakket om alt det du hadde lyst til å snakke om, eller har jeg glemt noen? Nei, jeg tror vi har fått vært gjennom mye. Jeg tenker at det, ja, vi har en felles sånn utfordring med å tenke kvinnehelse og kjønnsperspektiv inn i utvikling av helsetjenestene fremover. Vi har i hvert fall lyst til å være med på å utvikle det og støtte på en måte innsamling av forskning og data som kan hjelpe oss å vite mer. Da. Så tror jeg at vi skal, som du sier, være der at vi prøver å forebygge så mye som mulig, sånn at vi kan ha lange liv. For det er da vi på en måte motvirker de ulikhetene som er, da, hvis vi lykkes med det. Og en relativt frisk alderdom skal være god og aktiv, og mange av oss kommer til å komme dit, og da er det greit å ha noenlunde greit utgangspunkt å jobbe med, ikke sant? Og så, og så tror jeg også at bare det at det kanskje kunne vært litt flere kvinner som utvikler noen av disse teknologiene, noen av disse løsningene, kanskje også forsket på tema, det hadde hjulpet å skape denne balansen vi snakker om. Så her er det masse rom for kvinner som både kan helse og kan tech. Absolutt. Det synes jeg hadde vært veldig flott hvis vi fikk til mer av det. Du, tusen takk for en fin samtale, og takk for inspirasjon for å forebygge litt mer rundt egen helse. Ja, lykke til. Takk. Takk. Takk for at du lærte med Learn. Husk at du må registrere deg på learn.tech for å få personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer.